two, three, fuck it. My darling, I love you. Okay. Helt kaos nå. Snør, regner. Arne slår to ut. Han var på en god runde. Jeg hadde en dritbra drive nå. Det var min første. De to andre gutta. Ut. Se her. Humøret er på topp, det er viktig. Som dere sikkert ser, så ble det ikke noe match i dag. Det er litt på grunn av tilstanden på banen, fordi det var pakka med folk. Så det ble rett og slett sykt mye venting, i tillegg til at vi slet med, hva var det? Minnekortet. Slet med minnekortet. Så vi hadde ikke nok minne på minnekortet. Så blir det... Så det er jo minnekortet waste. Ja. Er det bare kort? This is great banter! It really is. En liten vlog med... Like. Da får vi med Herman inn i videoen nå, så da blir det kanskje litt mer gus. Håper vi. Han er et nydelig slag. Fin drå. Ok, Aron, statusoppdatering etter 9. Det er den dårligste fronten jeg har spilt siden jeg begynte å spille golf. Ja, det er noe sånt. Tror jeg. Nei, det er det ikke. Nei, det er det ikke. Men det er topp 3 dårligste. Nye køller. Svingen sitter ikke helt. Jeg føler ikke at simulator har hjulpet meg et sekund. Den har bare gitt falske forhåpninger. Det er gitt falske forhåpninger. Altså, det er tull. Det er en helt annen spill her ute. Men nå er det back nine. Jeg har tenkt til å spille bra. Jeg skal ikke si engang hvor dårlig det er. Jeg har ikke lyst til å si til dere. Prøv å spille litt god golf. Få noen gode slag. Jeg tror det er viktig nå. Forrige gang feelingen litt. Det er kaldt ute. Litt kaldt på hendene. Ja. Ja. Litt sånn smål her meg, men det gjør bra. Det er godt gjort. Det er et bra slagarve. Let's go. Let's go. Kjør da, gutta. Let's go! Du, hit da, Andro. Helt kaos nå. Snør, regner. Arve slo to ut. Han var på en god runde. Jeg hadde en dritbra drive nå. Det var ikke den første.
nei, ikke Davids første. Men Davids første drive med drå. Litt perfekt. De to andre gutta. Ut. Se her. Humøret er på topp, det er viktig. Selv om... Selv om du ikke så det på den på det forrige klippet. Da var vi litt sur. Men nei, herlig. Denne putten her, for birdie. Det blir dagens andre. Jeg har god følelse. Tror den går inn. Sitt. Det er tøft nå. Ja, det er hvordan skal man gjøre det her? Ja, jeg vet det. Det er en drå, men det er mer en pull. Forhåpentligvis siste slag for runden for Arve. Jeg var putt 17, så ble det en båge på siste. Akseptabelt det, i de forholdene her, og det er iskaldt. Ja. Ok, da er det min tur. Yes, let's go. Nei. Da var den runden ferdig. Ja. Ok, da har vi vært igjennom nå, og så håper vi dere har fått blitt med oss gjennom det vi var igjennom. Ja. Og har kost dere. Og setter pris på at vi grinder. Spiller i det været her, ja. For dere. Shit, altså, det var ikke bare fordi da, jeg gjorde det for meg selv, liksom. Du gjorde det? Ja. Jeg gjorde det bare for seg nå. Ja, fint. Men jeg håper dere har kost dere. Husk å like, abonner, gjerne del videre. Og så snakkes vi. Yeah, every day that's you and me. All day that's us, boo. Came through with that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now.